gang tenkt på hvem det er som lager de spillene du liker å spille? Og visste du at det finnes et selskap i Norge som har hatt stor suksess internasjonalt? Funcom har holdt på i snart 30 år med å lage spill for tusenvis av fornøyde gamere over hele verden. Velkommen! Vil dere være med inn og se? Og nå skal vi møte Oda, som begynte å jobbe her etter at hun gikk på spillskolen ved Høgskolen i Innlandet. Conan Exiles er jo en av de store suksessene vi har i firmaet. Jeg var veldig heldig å komme inn før det ble releaset. Det er sykt kult. Bare det å være her på releasen var helt fantastisk. For det var liksom fest i hele lokalet, og alle sammen er fornøyde. Vi popper champagne og ser tallene på salg går opp og opp. Og det var en utrolig spesiell opplevelse. Funcom har hatt stor suksess med spill som Conan Exiles, Age of Conan, Anarchy Online og Den lengste reisen. Men mest spennende er kanskje de spillene som ikke har blitt lansert ennå. Det spillet som vi driver å utvikle akkurat nå, her i Oslo, er et Dune-spill. Men utover det så kan vi ikke snakke så mye om det, dessverre. Det er veldig hemmelig. Nyheten om at Funcom skal lage det nye Dune-spillet er allerede ute, men kortene holdes tett til brystet. Det vi derimot kan avsløre er at det er veldig mange mennesker og veldig mange timer med arbeid som ligger bak spill på dette nivået. Vi startet med å ha bare en etasje, men så vokste vi som bedrift, og så har vi nå så mange folk at vi rett og slett måtte ha en etasje til. Da. Vi har over 100 personer i Oslo-kontoret akkurat nå. Her er to av de kuleste menneskene vi har i kontoret. Vi har Art Director og Creative Director. Så her sitter alle de som jobber med andre ting enn å faktisk lage spillet. Når jeg startet her så gjorde jeg props, som er akkurat det som jeg studerte for på Hamar. Men så etter hvert så gikk jeg over til å spesialisere innenfor characters. Det tar mellom 2 og 4 uker å lage en sånn skapning som det her. Du må jobbe veldig mye selv. For å faktisk bli god på ting. Altså, for skolen lærer deg alt, og så må du finne ut hva du liker, og så kan du liksom spesialisere. Og det meste lærer du egentlig på jobb. Det er som mange andre yrker. For skolen er liksom mest grunnlaget, og så må du må ha en egen interesse for et eller annet felt, og så, som du spesialiserer deg innenfor. Det er ikke det samme som å spille spill. Det er et helt annet konsept å lage spill enn å spille spill. Så hvis du forventer at det er bare å sitte og spille spill, så er det ikke det. Det er fortsatt en jobb. Altså, spillutdannelsen er verdt i den forstand at selv om du ikke får jobb innenfor spill, så kan du jo jobbe med et eller annet innenfor grafisk design for min del, da, eller programmering for Niklas en del. Men du må absolutt være superdedikert for spill hvis det er spill du har lyst til å jobbe med. Ja, helt enig. Her har vi et kart hvor alle sammen som starter å jobbe her får lov til å sette en pin på det stedet de er født, eller i hvert fall kommer fra. Så det er litt for å liksom vise nøyaktig hvor internasjonal vi er som bedrift. Det er bare engelsk her i bransjen. Altså, jeg tror ikke vi er 50% norske folk engang. Det er mest folk som er liksom hentet inn internasjonalt. Nå er vi på det jeg personlig synes er kontorets flotteste møterom. Helt øverst i 9. etasje. Er dette en mannsdominert bransje? Spillindustrien er absolutt en mannsdominert bransje. Og når jeg kom hit, så var det nesten ikke kvinner i bedriften overhodet. Men siden da så har vi hatt veldig fokus på å få mer mangfold. Men et område som vi virkelig, virkelig sliter med er programmerere. Så kvinnelige programmerere, både liksom på alle nivåer, både fra junior og mid-level og senior, er kjempevanskelig å få tak i. Altså, statistikk for hvem som spiller spill er jo at kvinner spiller like mye om ikke mer enn menn, spesielt hvis du ser på mobilspill som sjanger. Nå har vi fått en liten titt innenfor dørene til Funcom. Men hva sier Funcom selv til dem som lurer på om denne bransjen er noe å satse på? The best thing for your career is when you are passionate about something. And when we see colleagues that come in here that have been gamers all their life and that they're just interested in what they're making, it's really a beautiful thing to see because you can see how dedicated they are and in what detail they're thinking about things and they're putting themselves in the shoes of the players, which is really cool.
Og da må du ha lidenskap, du må ha passion, du må liksom ha disiplin til liksom å sitte her, jobbe og stå på. Og bli flink og god. Det er ikke nok å være mildt interessert i spill. Nei. Du må virkelig ha lyst, da. Det er nok fellesnevneren for alle sammen som er på hele det kontoret her. Det er bare folk som har virkelig, virkelig lyst.